God morgen. I dag er det langfredag. Vi har overnatta i Nevlinghavn. Det har blåst i går kveld og var veldig heftig bølger på vei inn i går, så vi dro inn akkurat litt for sent, men det gikk fint. I dag derimot så er det meldt drømmeforhold utpå. Fint vær, lite vind, lite bølger. I dag så er det meg, Jørgen Andersen, Fredrik, som skal fiske. Og så skal vi ha med Esben Moland Olsen fra Havforskningsinstituttet og sønnen hans, som skal gjøre feltarbeid i tilfelle vi skulle få opp håkjæring eller hvitskate. Så nå blir slagbrannen lagt i bakgrunnen her, så skal vi få lastet ombord og kommet oss ut. Heng med! Da er vi fremme et godt stykke ut i Skagerrak. Dagens mannskap. Jørgen Andersen. Fredrik Tronhus. Esben Moland Olsen. Og hans sønn Even. Vi har ankret opp. Rigget takler. Hanget opp. Sendt taklene ned. Så nå venter det timesvis med tålmodig nøtting ved stengene for å se om det er noe liv her nede. Lyden av kjæring. Nå skulle jeg ut av... Ja. Da er det definitivt rønn her. Så nå blir det spennende. Hvor tungt er det? Vi får bremsen over. Skal vi prøve? Vi stopper den opp. Det er kjæring! Det er såpass, ja. Her har vi stor fisk. Herlig. Da begynner jeg å sveve. Jeg tror det er opp med snørene. Har han lyst til å bli med opp, eller? Nei, det var ikke det. Det er ikke noe liten topp det her, altså. Definitivt ikke. Nå kommer takker, da. Nei? Har du taklet? Ja. Kom
popshot. Det er regnet som mamma sitt, det. Ja. Kommer. Den tar du. Hvor er den? Ja. Nå kommer jeg. Hør du? Ja, ta den munnviken der. Nå har du den. Kjempebra. Og så munnviken på den. Munnviken. Bra. Den her var veldig livlig. Hva var det? Jeg ser kroken sitter perfekt i munnvika. Veldig bra. Sånn er det. Kroken er løs. Så får stingeren opp til meg. Det er en vei bil da, det blir... Fram litt, Jørgen. Ernst! Den var ganske rett. Det er jo bedre, jeg gjør det bra. Da har vi fått baksa oss ferdig og fått opp påkjæring og sleppt den ut igjen. Det endte med lengde på 285 cm. Omkrets på 143. Det skal da utgjøre etter tabell drøye 200 kilo. Espen fikk tatt litt prøver og ordnet med sitt også før vi slapp den ut igjen. Det var faktisk en av de mest livlige åkjæringene vi har fått der ute. Den var ikke grei å ha med å gjøre ved båtripa. Men deilig å lykkes. Så nå skal vi gi det et forsøk noen timer til, og så tenker vi vender snuta innover. Da er Jørgen lei. Og jeg tenker at vi skal si takk for oss. Vi har vært to dager i Skagerrak. Det har vært relativt tungt fiske, men lange på 18 pluss, brosme på nesten 13,5 var det vel. Og håkjæring på drøye 200 kilo i dag er bra. Det går med smak. Båten funket som den skulle. Masse hyggelige folk innom båten. Vi drar nok ut om ikke så lenge igjen. Vi ses. Hei så lenge.